Ja, velkommen til nok en forelesning kvart over åtte om morgenen i praktisk programmering. Jeg sa nettopp at vi skulle repetere og ta et hvileskjær, så det prøver vi å gjøre. Og så blir det kanskje noen litt hjelp til oppgave 4 da. Nå har dere holdt på en stund selv, og noen av dere har funnet ut det jeg kommer til å vise, mens andre fortsatt trenger det lille sparket. Og grunnen til at jeg kommer til å vise det nå, er at jeg har gjort det på e-post til andre, og tenker at nå er det kanskje mer nyttig at jeg viser det til alle. Ja, så det skal jeg gjøre. Men først, i klassen repetering, så skal vi hoppe tilbake til gjennomgangen av oppgave 3. For der gikk jeg så fort at jeg glemte å hjelpe brukeren på én ting. Og det var fordi at jeg hadde laget et annet løsningsforslag først. Det var litt artig. Jeg hadde et helt annet løsningsforslag som jeg hadde laget på forhånd enn det jeg gjorde for dere i timen. Så jeg skal også vise dere begge to. Bare for å se at det er flere veier som fører frem. Men sånn er det jo. Det er ikke sånn at man alltid gjør det samme. Det vil ikke dere gjøre heller. Når dere skriver noe nytt, hvis dere ikke har løsninger fra sist, så blir det litt annerledes. Men først så skal vi vise den mangelen som jeg hadde. Og så skal vi vise den alternative løsningen. Skal vi se. Nei. Der var den. Kansel, vekk med den. Den biten jeg manglet var den her. Ikke sant, dere husker at jeg introduserte den her user choice int-funksjonen. Og den bruker jeg til å lese inn min og max, men også til å lese inn valget. Men det jeg hadde jeg riktig nok ikke med så fin melding som det der, men ja, vi kan gjøre sånn forresten. Jeg hadde rett og slett sånn, ja. Uten den valgløka der. Så jeg bare leste inn et heltall, og det jeg hjalp brukeren på, det var hvis han ikke skrev et heltall. Men vi glemte å sjekke om han skrev mellom 1 og 3. For det eneste jeg hadde gjort, det var, hvis dere ser tilbake på opptaket, var at helt nederst her så sa jeg, hvis det ikke var noen av de andre, så bare fikk han en feilmelding. Og så måtte han starte helt på nytt. Og det var jo ikke så mye hjelp. Litt hjelp da, men. Så det eneste som manglet, der, var selvfølgelig å dytte det der kallet til userChoiceInt inn i en valgløkke, og så sjekke svaret om det er mellom 1 og 3. Da er jeg fornøyd. Og hvis ikke, så spør jeg en gang til. Spør igjen og igjen og igjen. Hvis dere nå bytter ut den der userChoiceInt, så er jo det også en valgløkke da. Så i prinsippet her så har jeg en valgløkke inn i en valgløkke, som jeg ikke hadde trengt. Men fordi at jeg valgte å definere den funksjonen som var veldig praktisk å bruke her nede, så måtte jeg ta vare på den valgløkka der. For jeg ville ha en generell funksjon som spurte meg om heltall. Ikke sant? UserChoiceInt. Den spør meg om et svar som skal være heltall. Praktisk å ha. Men den dekte ikke det spesialtilfellet mellom 1 og 3. Så derfor så måtte jeg ha med den der i tillegg. Og det hadde jeg altså glemt sist da. Ikke så veldig alvorlig, men jeg tenkte kanskje det var noen da som satt og putlet med det her som lurte, ja, men skulle du ikke hjelpe mellom 1 og 3 da? Det måtte jeg gjøre når jeg pratet med deg på laben. Jo da. Men det gikk bare høy og hast på gjennomgangen. Men jeg er fortsatt fornøyd med det valget å ha en sånn funksjon da. Så, men vi slapp ikke helt unna å ha en valgløkke i hovedprogrammet. Det så jo så fint og elegant ut uten det tidligere. Det var jo så kompakt. Men litt mer måtte vi altså ha med oss. Er dere med? Ja. Jeg hadde bare glemt å sjekke at svaret var mellom 1 og 3. Så jeg tenker kanskje jeg kan sende det i hele den der fila. Det er jo ikke så. Dere har nå sett den så mange ganger nå at dere kan. Den andre løsningen som jeg hadde langt på forhånd, den så sånn ut som det her. Den hadde de samme funksjonene helt øverst, selvfølgelig. Og vi ser at de hadde et annet funksjonsnavn da jeg lagde det der, for da hadde jeg conv foran, bare for å si at det var konverteringsfunksjoner. Men dere så når jeg lagde den på mandag, så tenkte jeg at nei, du trengte ikke ha det foran, for det var selvforklarende fra funksjonsnavnet. Når det er nok 2 euro, så skjønner du at det den gjør er å konvertere. Men akkurat da jeg skrev det forslaget der, så tenkte jeg at det var fine funksjonsnavn. Og så, når vi scroller litt nedover, bare for å se, så sjekker vi etter konverteringstype,
Og det den her, det den valgløkka som jeg har fortsatt har. Og vi ser at jeg har den printen, og så bruker jeg input. Og så, i stedet for å bruke, bare for å vise dere at det mange veier frem da, i stedet for å bruke isDigit, så sjekket jeg bare om valget 1, 2 eller 3 da, som en tekststreng. Husk på at input gir deg en tekststreng tilbake, om det er inneholdt i tekststrengen 1, 2 og 3. Så da kan du sjekke om det der er. Det som er litt kult, og det skal jeg vise når vi kjører den her, det er at det der gir deg mulighet til å svare noe annet enn 1, 2 og 3. Derfor så må jeg ha med et valg i tillegg, for å sjekke om tallet er faktisk mellom 1, 2 og 3. Men feilmeldingen er den samme da. Så for å skille mellom de, så her er jeg på en som heter tekst, for å vise at det er den du har bommet på, og en som heter int, for at det er den du har bommet på. Dette er faktisk litt lurt, altså litt forklarende, så jeg skal kjøre programmet mitt etterpå, så dere skjønner hva som foregår. Men dette er altså et alternativ til isDigit, hvis du har et sett med tall. Hvis brukeren kan skrive inn helt fritt, 237 og 3048, så går det ikke an å gjøre det sånn. Men hvis du vet at det er et fikst, altså et gitt antall tall, så går det an. Så det var den valgløkka, og så var jeg jo ikke så lur at jeg lagde noen sånn her user choice int-funksjon. Her drev jeg rett og slett og repeterte meg selv, selv om vi skal ikke gjøre det. Dere husker det her dry-prinsippet. Så kommer den valgløkka som gir nedre grense og øvre grense. Og du ser her må jeg bruke isDigit og isDigit. Ellers så er de identisk med user choice funksjonen som vi definerte. Og så når jeg er ferdig med de tre valgløkkene, da har jeg fått svaret mine. Og så ser dere at jeg har lagret det som lower og upper i stedet for min og max. Jeg bare legger merke til det. Jeg har valgt forskjellige variabelnavn. Jeg finnes jo ikke konsistent. Poenget er bare at når du skriver koden, så trenger du ikke være konsistent med resten av verden, bare du bruker noe som er fornuftig for deg selv. Og så kommer den store endringen. Da skal jeg ta litt linjeskift ned her, blanke linjer. Og så skal vi hoppe, bare gjenta den her. Hvis dere ser på den koden her, som var den jeg gjorde på mandag, så ser dere at først så finner jeg at hvis det er valg 1, så spør jeg til grensen, og så kommer forløkka. Hvis det er valg 2, så kommer bla bla, forløkka. Hvis det er valg 3, så kommer forløkka. Så det jeg gjorde der var at jeg repeterte forløkka, ikke sant? Det var den biten som repeterte. Ja. Spørsmålet min og Max er ikke så farlig, for det her er forskjellig tekst, så da tenker jeg, ok, det kan jeg godta. Men jeg gjenta på en måte forløkka, og dere ser at jeg har pyntet litt på outputen nå, så det ikke bare står tallet, men det står Celsius grader og Fahrenheit grader, bla bla. Men det er forløkka som gjentar seg. I det andre løsningsforslaget så hadde jeg faktisk gjort helt motsatt. Jeg hadde forløkka utenpå, og så hadde jeg testene innenfor. Og det også funker. Så her har vi forløkka, den går ut, går for den samme fra nedre grense til øvre grense. Og hver gang jeg går gjennom løkka, så sjekker jeg. Hva skulle jeg konvertere? Og så velger jeg riktig setning. Så kaller jeg funksjonen bak her. Men det er også føre frem. Her er jeg bare snudd helt på hodet. Ikke sant? Jeg tar forløkka og løper over intervallet mitt. Og hver gang jeg går gjennom løkka, så sjekker jeg på nytt hvilket valg var jeg gjorde. Og basert på det, så kaller jeg riktig funksjon. Ja, det her skjønner dere. Hvilken tror dere er best da? Varianten her, hvor jeg går, har forløkka utenfor, og så spør jeg hver gang. Eller, jeg spør ikke hver gang, men jeg sjekker valget mitt. For valget er jo allerede gjort. Og i denne varianten hvor jeg bestemmer meg og så velger forløkka. Nei, det er ikke noen kjempestor forskjell. Grunnen til at det ikke er noen stor forskjell, det er at når vi gjør den forløkka her, så gjør vi en if-test. Ikke sant? Potensielt så gjør vi 3 stykk. Hver gang vi løper gjennom løkka, så gjør vi 3 if-tester, hvis det er den her nederste vi havner i. 3 stykk tester vi, og så kaller vi funksjonen.
Så hver gang du går gjennom løpet, så gjør du tre if-tester. Hvis de der if-testene var treige da, ja, da hadde det vært dumt. Da hadde det vært steindumt da. Da hadde det vært kjempelurt å gjøre det sånn som det her. At du gjør if-testen først, og så kaller du forløka. For det er jo litt mer effektivt, men if-tester er kjemperaske. Så det har ikke noe å si i det tilfellet her. Om du gjør det den måten, eller om du gjør det den måten, akkurat for det samme. Men vær obs på sånne ting. Operasjoner som dere gjør inni noe som gjentar seg, er det en tung operasjon som vi kan unngå å gjenta? I så fall så er det lurt å gjøre det. Men if-tester, det går så fort det, at det er ikke noe å tenke på engang. Men hadde det i stedet for en variabel der, stått en eller annen tung funksjon som du måtte regne ut, så måtte du regne ut den på nytt hver eneste gang du gikk gjennom forløka, da ville du sett at det her gikk sakte. Så vær obs på sånne ting. Men her gjør vi altså denne if-testen hver eneste gang. Når tallet er lik 1, så sjekker vi. Hvilket valg gjorde brukeren? Jo, han gjorde valg 3, vi kaller den. Og når du øker det til neste gang, når tallet var 2, så gjør vi akkurat det samme. Så jeg liker vel egentlig denne bedre. Det blir litt sånn redundant å gjøre testen helt, men samtidig når jeg satt og skrev denne åpningen, så sa jeg at ja, men det her er jo fint. Her unngår jeg i alle fall å gjenta forløkka. Men så gjenta jeg if-testen i stedet for. Men det er altså samme person som har skrevet begge løsningsforslagene. Han var ikke full på noen av dem. Så ja, det er bare veldig, veldig mange veier som føler frem. Jeg sender dere begge to, ja. Så blir forvirringen komplett. Skal vi se. Dere ser av og til litt sånn ut som dere ikke er helt enige i det jeg har gjort, og lurer på. Ta springfart da, og still de spørsmålene som dere tror er så dumme at ingen andre har det. For da er det i hvert fall halvparten av de andre som har det. Det lønner seg. Nei, nå skal vi på labben rett etterpå, så for dere er det ikke noe problem, men for de som ser opptaket så er det av og til litt sånn at de lurer litt på hvorfor var det ingen som spurte om det da, for det var jo kjemperart. Nei, men greit, jeg skal ikke tvinge dere til å spørre om noe. Men jeg tenkte vi skulle gi noen hint til oppgave 4, for oppgave 4 er vanskelig den. Den bruker bare ting vi kan, men så skal vi plutselig så skal vi på en måte, blir vi kastet ut på djupt vann, vi må bruke alt sammen, og så blir det tøft. Så hvis vi leser oppgaveteksten, og så sier han for det første at vi skal lese inn data fra en fil og bygge opp en passende datastruktur. Allerede der er det jo en del som ikke gjør det riktig da. For de bygger ikke opp en datastruktur, men de tar vare på resultatet. Jeg skal vise hva jeg mener med det, sånn at dere skjønner hva forskjellen er mellom å bare lese det inn og bygge opp en datastruktur. Og så skal vi etterpå gi mulighet til å utforske det her familietreet. Så det her er noen som har drevet med slektsforskning da, vet du. Så vi skal gi litt forskjellig informasjon, hvem som eier det, om antall medlemmer og snittalder, sortere alfabetisk, ja det er kanskje, vet ikke, kan være litt vanskelig. Nei, det får vi til. Spørsmål 4 her er vanskelig, faktisk. Besteforeldreforeldre, nei det er ikke så ille. Og alle byene hvor familien holder til er heller ikke så ille. Men akkurat vær obs på den spørsmål 4 da, som ikke har noen nummer, altså det er ikke nummerert her, men sortert etter alder, det er ikke kjempelett. Det er faktisk sånn at man må tenke litt. Og hvis noen har fått det til allerede og synes det var kjempelett, så supert, ikke sant? Det er helt greit. Men det går i hvert fall an å fort rote seg bort der. Så, og så var det litt sånn at og så blir det litt sånn dataspråk da, bare sånn som dere er vant til det her. Det er bruk vedlagte datafil som også dokumenterer formatet. Ok, da må vi i hvert fall som et minimum åpne den fila og skjønne den. Hvis ikke vi skjønner formatet, så har vi et problem. Så la oss bare være litt sånn
Skal vi se. Ja, det var egentlig stort nok. Og så tror nettleseren at det her er ikke UTF-8, så derfor så viser den det sånn. Derfor viser den det ånå som Sandemo sakte bokstaver. Men vi ser formatet ganske fort. Det er navnet, og så er det rollen, holdt jeg på å si, i familien. Og så er det alder, og så er det bosted. Og så ser vi at det er en som har et litt rart navn. Og det er den personen som, holdt på å si, eier det familietreet. Det er derfor han er markert på den måten her. Og det... Ok, så kan man tenke på det. Ja, men herregud, for en idiotisk måte å gjøre det på. Det må gå an å gjøre det på en eller annen måte. Ja, det kan godt tenkes, men her er det noen som har gitt dere et dataformat som dere må forholde dere til. Og sånn er virkeligheten. Det er ikke dere som bestemmer hvordan data er lagret. Det kommer til dere på alle slags rare format. Så det er markert. Og så ser du at siden det er eieren, så må vi ha navnet der hvor alle de andre har rollen. Så det er et lite brudd i strukturen. Og det er ikke noe vits, altså siden han er eieren, så er han allerede roll. Han har ingen rolle uten å være eier. Den der inneholder begge informasjonen, og så kommer da navnet og sted. Og ellers så ser vi at ja, det er barna hans, og det er foreldre og besteforeldre, og så har vi markert den som er partner. Altså de som lever sammen, om de nå er gift eller samboer eller hva nå de er. Så for eksempel når man skal jobbe med det her, så har man et problem med owner. Ok. Gitt at dere ikke klarer å få til det da, at dere ikke klarer å spesialbehandle det, så får ni i alle fall til å løse alt det andre da. Og så kan vi sammen finne ut hvordan vi løser den. Men ikke la en sånn detalj knekke dere fra å gjøre resten. Da er det lov til å for eksempel hoppe over den, eller akseptere at når man skriver ut familiemedlemmene, så står det akkurat der og da owner i stedet for Per Persson. Og så endrer vi det, så fikser vi det senere. Men sånn er i hvert fall livet. I realiteten altså, dere får dataformat sendt til dere. Gjerne så er det på en standard da. For eksempel et XML eller JSON eller et eller annet fornuftig, og ikke på et sånt hjemmelaget format som det her. Så ser dere at skilletegnet er denne loddrette streken. Ja. Så når vi har skjønt hele oppgaven, så er det å begynne. Og den gangen her så tenker jeg at vi kan begynne med det første, som er å lese inn. Så skal vi se... Har vi en datafil da? Nei. Den der da. Hva er det i den for noe rart? Vi kan jo ikke gjøre akkurat det samme som obligen, så vi må gjøre noe annet. Vi må ha... Vi kan holde oss i det verdt. Neida, vi kan ta komma vi imellom. Molde. Vi tar... Kristiansund. Sør-Trøndelag. Trondheim. Ja. La oss si at dette er en fil som inneholder byer i norske fylker. Nå er den litt ukomplett, det er bare tre byer her. Men man kan se for seg at dette var en fil da, som inneholdt alle norske byer. Hvor det står... rekkefølgen har ikke så mye å si da. Det hadde kanskje vært naturlig å ha bynavnet først, og så fylket etterpå. Det er ikke så farlig. Så hvis vi skal jobbe med den her, og det skal vi. Så skal vi se... Skal vi kalle den for file allikevel da. Akkurat nå så skal jeg gjøre det sånn, og vi kan kalle den her for by.py. Nesten så det rimer. Så er det noen da som husker, og noen har spurt om, men to uker tilbake, så, nei, en uke tilbake, den 28. eller noe sånt, så gikk jeg gjennom hvordan vi leser linje fra linje fra fil. Og det er det naturlig å bruke, men jeg tenkte først at
kan vi ikke heller tenke oss at vi ikke har fått med oss det da? Og så gjør vi det på en annen måte, og det funker også fint. Så data, det lik file read lines. Så nå har vi lest inn alle dataene i one go. Og som sagt, det ikke optimalt, men det funker det også. Det ikke direkte feil. Så nå har vi en variabel data som inneholder mange linjer med tekst. Alle de linjene som inne i fila. Så det første du gjør da, det å bekrefte for deg selv at ja, det det jeg har lest inn, ikke sant? Så for line in data. Og så skal vi slå på den pluginen som alltid slår seg av. Print. Ja. Linje. Der, sånn da. Der. Og så kunne dere selvfølgelig tatt med en teller og sånn hvis dere ville, men det jeg bare prøver å vise nå, det hva vi har lest inn. Og hvis dere ikke gjør det her, og så prøver dere å gjøre smarte ting før dere vet hva dere har, det utrolig dumt. Fordi at da kommer dere til å slite så mye. Jeg sier ikke at dere dumme, by the way. Jeg bare sier at dere kommer til å få problemer som gjør at dere blir sure. Ok. Jo. Så det jeg har lest inn, det tre linjer. Og vi ser faktisk at den har med seg et linjeskift på slutten nå. Det jo greit å vite. Ok, så det her er den på en måte helt grunnleggende måten å sjekke det på. Læreboka hadde en annen måte, som sikkert noen av dere har glemt nå. Se der nede var jeg skulle være. Og nå skal jeg bruke den gamle måten å formatere tekst på. Husker dere den der? Prosent R. Som han sier at du skal bruke for debugging. Den ikke så dum. Dere kan bruke type-funksjonen nå, for å få ut at det der en tekststreng. Men den her viser dere akkurat hvordan den ser ut. Den viser faktisk akkurat hva som ligger i variabelen. Så det ligger der. Og de der enkle hermetegna som rundt, det forteller oss at det her en tekststreng, for nå har vi printet den ut som rå format. Så det en tekststreng, og den har med seg linjeskift. Ok, det forteller meg i hvert fall at det linjeskiftet der, det vil jeg ikke ha med meg. For det vil skape problemer når jeg skal vise det til brukeren etterpå, for da får jeg ut at byen heter Molde linjeskift. Og hver gang jeg viser det her frem, så får jeg et linjeskift hver gang jeg bruker det bynavnet. Så det lurt å rydde opp i dataene sine først. Så hvordan, husker du hvordan vi fikk av? Ja. Hvis ikke vi hadde husket det, så har vi den lista med funksjoner. Så vi stripper først. Og da gjør vi nok en gang det vi, og nå håper jeg dere vant til dere. Vi bruker det samme variabelnavn på begge sider, det går helt fint og dere trygge på det. Og du sa strip. Ja, ok. Supert, da har vi ryddet opp. Og vi har faktisk lest inn hver linje. Så det neste vi trenger da, det å partere opp dataene våre, sånn som vi klarer å skille by og fylke. Og da får ikke du lov til å svare. Hva det vi bruker da for å... Skal vi se, vi hadde... Ta bare fylke, by, like, line. Ja? En line strip fjerner på en måte all formatering i filen. Nei, den fjerner på starten og slutten blankt. Men hvis du slår opp på strip, så vil du se at du kan legge inn andre ting. Så hvis vi hadde hatt lyst, så kunne vi ha fjernet bokstaven M. Vi tar bare kommentere ut. Den linja der. Da forsvant M-en i begynnelsen.
Så den tar rett og slett og slekker slutten og begynnelsen av den linja eller tekstrengen du ser på, og stripper vekk det du vil ha vekk. Vanligvis så er det white space. Så det den tar bort vanligvis, det er mellomrom, tab, linjeskift, carriage return, alle de her som form feed, alle de tegna som gir oss white space, og som vi vanligvis ikke vil lagre, som kommer med rett og slett for at folk har slurva. Vi kan jo for moro skyld, hvis vi går inn på den data, så er det jo av og til man har med sånn som det der også. Hvis jeg står der nå, så er det ingen som ser at på linje 2 så er det masse white, det mange blanke bak. Hvis jeg skriver det ut, så ser det sånn ut. Og hvis jeg bruker den variabelen her, så vil ikke byen hete Kristiansund. Den vil hete Kristiansund, mellomrom, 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 faktisk. Men så var vi vel enige om at vi splitter bort white space. Og da ser det sånn ut. Ja, by og fylke. Da skjønner dere at det skal være en funksjon her. Og så er de her dataene våre, de er skilt med komma mellomrom. Så det er skilletegnet vårt. Grunnen til at jeg tar med mellomrommet er for å få det vekk. Jeg kunne brukt komma også bare, men da hadde jeg fått nok en gang litt sånn mellomrom foran. Så nå måtte jeg ta bort det igjen. Dere kan jo prøve det selv. Prøv en gang å bruke bare komma som... Så hva heter funksjonen da? Som tar en linje og deler den opp. Ja, du får svare da. Ja. Men det er da jeg vil at dere skal... Ups. Ja. String. Ja. Der har vi den. Og så kan vi gå og kose oss med å finne den rette plassen å lete. Da var det jo sånn at jeg hadde lagt det til i string methods. Der, ja. Ok. Av og til så prøver jeg å hjelpe dere for å slippe. Jeg sier jo alltid at det er 3 eller 4 klikk. Nå tror jeg det var 4 klikk for å finne frem her. Men i den forelesningen hvor jeg oppsummerte så langt, som var da for en uke siden, så er det en lenke direkte hit. Så her er da metoder som virker på tekstrenger. Og for å gjenta det igjen, de er viktige. All data som vi jobber med er tekst. Ja, da vi konverterer det til tall og alt mulig, men når du leser det inn fra en fil, eller du tar input fra brukeren, eller fra kommandolinja, så er det tekst. Det betyr at vi må jobbe med den teksten, og da er det de funksjonene her vi kan velge mellom. Så hvis ikke vi hadde visst da at det var splitt, så kunne vi i hvert fall skjønt at kanskje verbet var splitt. Eller så måtte vi bladde gjennom hele lista, og da er det bare å bla gjennom og se... Ja, det er find og format, bla bla bla, ja, is, alfa, is, ja, det husker jeg at vi brukte, is lower, og så er det, ja, join, nei, det var ikke join vi skulle ha, og så har vi strip fra venstre sida, bla bla bla, r-splitt, ja, ok, ja, du splitter fra høyre, da, ja, men, ja, returns, ja, og så videre. Så til å begynne med, før dere har lært dere hva de funksjonene er, så må dere gå inn i denne lista her. Og det er faktisk bedre enn å google. Den er ikke så fryktelig lang. Så ta dere tid til det. Men splitt var det gitt. Så splitt, den tar en tekststreng og deler den opp i biter hver gang den finner den biten der. Og når vi jobber med en sånn datafil som det her, så kan vi i hvert fall stole på at den ser riktig ut da. At det ikke plutselig er en linje med flere data og sånn. Hvis vi har lyst til å skrive veldig robust kode, så sjekker vi for det også. Men nå har vi fylke og by.
Og for moros skyld, så før jeg gjør noe mer nå, så kan jeg si at nei, ikke by, men i fylket sånn og sånn format by fylke. Så hvis oppgaven hadde vært å skrive ut, altså bytte rett og slett opp rekkefølgen og fortelle at hvilken by fylket i? Nei. hvilket fylke byen i? Så hadde det her vært svaret. For da leser du bare inn hver linje og så bytter du om rekkefølgen essensielt. Så her står det at Molde i fylke 1, Møre og Romsdal burde vært da. Og så videre. Og det her hadde for så vidt kunne vært et greit start på oppgave 4, bortsett fra at den sa noe litt sånn spesifikt og ekkelt. Den sa bygg opp en passende datastruktur, gitt. Den sa ikke bare at du skulle lese inn linjen og spytte det ut igjen, men du skulle faktisk bygge opp en datastruktur. Så først skal jeg motivere dere hvorfor jeg ber om det. Og så skal vi gjøre det. Tenk deg at du skal jobbe med det datasettet her og svare på mange spørsmål, sånn som du faktisk skal gjøre i oppleggen. Hvis du skal gjøre det, så må du ha linje 6 og linje 7 må du gjøre på nytt og på nytt og på nytt. Hvis ikke du lagrer, for det du gjør nå at du deler opp dataene dine, og så bruker du de, og så kaster du de. Så neste gang, hvis jeg skal svare på hvilke fylker med i datasettet, ja, men da må jeg ha hele forløpet på nytt da. Hvis jeg skal, så her kan det være fylker. Ja, men hvis jeg skal svare på hvilke byer som finnes da. Jo, da må jeg gjenta hele forløpet på nytt. Hver gang. Det der ikke som de her tre if-testene mine i sted. Det går ikke fort. Riktig nok ikke så mange byer i Molde, men tenkte at dette var et datasett med litt rande størrelse. For det betyr at du må gå gjennom dataene dine igjen og igjen og igjen. Men hvis du bygger opp en datastruktur hvor du lagrer det, så gjør du det én gang. Så det her handler da om å ha litt sånn sunn fornuft i programmeringen. Skal jeg gjenbruke dataene mine? Ja, da må du lagre det på en eller annen vis. Er det bare én operasjon som skal kjøres én gang? Ja, det er det der helt fint. Men som sagt, nå skal vi faktisk gjøre det her. Så bare for moros skyld så skal jeg skrive, skal jeg fullføre det eksempelet her, sånn, fylke, kolon, her nede skal vi skrive by, kolon, og så skal vi bare dytte en sånn, og sånn, og så skal vi bare kjøre programmet en gang. Ja, jeg mangler, ja. Takk, takk. Sånn. Og nå ser dere at den her for eksempel har det problemet som vi har i oppleggen nå, at den skriver ut fylke en gang for mye. Jeg vet ikke om jeg skal løse det for dere nå, eller kanskje jeg skal det. Vi får se. Men det er i hvert fall en av de tingene som er litt sånn uvant å løse i oppleggen. Men poenget mitt er at denne datastrukturen er nyttig, fordi da slipper dere å ha denne forløpka og gjenta den på nytt og på nytt. Og gjøre den tunge operasjonen som det tross alt er, og løpe gjennom alle linjene og strippe de og splitte de. Hadde det vært en million linjer i den filen der, så hadde dere skjønt det. Men med tre så har det jo ingenting å si. Og det er forresten også en annen ting som man har lov til å ta hensyn til. Lager dere et skript på jobb som dere skal bruke til småjobber, ja, da lager dere bare et skript som fungerer og ferdig med det. Lager dere noe som skal ut i det som vi kaller produksjon, hvor det skal ut og jobbe for alle norske fylker, eller det skal jobbe for en stor bedrift, og det er store datasett, så må man tenke. Så det skal vi gjøre nå.
Nå skal vi ta og bruke den her til å lage datastruktur. Datastruktur. Så hva er det vi har? Jo, vi har sett. Altså, jeg mener ikke at vi skal bruke nødvendigvis datasettet sett, men vi har byer og fylker i par som vi leser inn. Og da må vi lagre det på et eller annet vis. Ja, vet du hva? Jeg skal gjøre det på litt forskjellig vis. Ja, bra. Først så kan vi tenke oss at vi lager en... Skal vi holde oss til norske navn da? Byer. Vi lager en liste som er byer. Og en liste som er fylker. Og hvis vi passer på å oppdatere de samtidig, så vil de matche, ikke sant? På første plass så legger vi den første byen og første fylke vi leser inn, og så videre. Så vi fyller på de. Så da... Vi må ha den der, men så sier vi at byer, append, by, og fylker, append, fylke. Og da har vi bygd oss på en datastruktur. Og den datastrukturen består av to lister som vi kan bruke. Så hvis vi kommer ned her på fylker da, så kan vi... den der kan stå litt åpen foreløpig, sånn. Det vi skal skrive ut, det er fylker i posisjon i. Og her nede, så skal vi gjøre det samme, la den stå litt åpen. Og det må vi finne ut av. Og byer i posisjon i. Og så skal jeg ta med den som vi tok bort her. By i fylke. Og akkurat nå så blir det bare sånn. By, fylke. Sånn, og da blir det byer i. Vi skal fortsatt ikke løse det med forløp, men ser du nå, nå har vi... Dette er et eksempel. Dette er et med vilje valgt som et dårlig eksempel. Nå skal jeg forklare hvorfor det er dårlig etterpå. Men vi leser altså inn datastrukturen. Vi tar hver linje. Vi tar og leser inn tallene, eller verdiene, inn i to variabler. Og så tar vi de variablene og legger de til på slutten av lista vår. Skal vi se. Print byer. Print fylker. Exit. Så vi bare slutter der. Vi må jo sjekke at det stemmer, ikke sant? Dere vet at jeg alltid liker å gjøre det. Så det gjør vi nå, før vi kommer til forløkene. Ja. Og så kommer man... Det der overrasker meg alltid at den ikke fanger opp den exiten min. Av og til. Akkurat nå så skal jeg bare skrive range 0 til 1. Nå da, bare så jeg slipper å få den klagingen der. Ja. Python skal egentlig være sånn at den ikke sjekker kode lenger enn du har kommet. Men akkurat når du bruker exit, så selv om den stopper der, for det ser den brukte jo ikke forløka, så sjekket han koden min etterpå og klaget på at forløka var ugyldig, og det irriterer meg. Men her er i hvert fall, som dere ser, her er byene i en liste, og fylkene, og du ser at de danner par. Første, første og andre. Ok da. Nullte, første og andre. Ulempen med denne datastrukturen er åpenbar. Det er at byene og fylkene henger ikke ihop. Du kan endre på lister som inneholder byer, uten å gjøre samme endringer på fylket, og så kommer de ut av synk. For eksempel hvis du sletter en by, så har du plutselig flere fylker enn byer. Eller du endrer en by uten å endre fylket.
Men det her er bare et eksempel. Og det funker helt fint til akkurat det vi skal gjøre nå. For nå skal vi altså... Vi skal ha forløkker som går fra 0 til og med lengden på de her. Så lengden, eller antall da. Og siden byer og fylke er like lange, så går det for det samme hvilken tar lengde av. La oss ta byer. Og da er det rett og slett sånn som det her. Du passer på at den i-en den løper over alle sammen. Fra 0 til antall. Ja, for den exiten her oppe da. Da får vi ut det samme som i sted. Ja, skal vi gjøre sånn så det kommer litt lenger opp. Der er de to listene mine, og så kan jeg skrive ut by og fylke på samme linje. Jeg kan skrive ut bare fylkene, jeg kan bare skrive ut bare byene. Så, ja. Dere er sikkert med på at dere skjønner at det er lurt å lese inn datastrukturen, for da har du det lagret. Dere har ikke noe valg forresten, for det jeg ber om, så prøv å gjøre det. Og så er det da, det som jeg ikke sier til dere, det er hvilken datastruktur dere skal bruke. Så det svarer jeg ikke på, det må dere velge. Og det er flere riktige svar, by the way. Men dere skjønner i hvert fall problemet med det jeg gjorde her, at de to listene kan fort komme ut av synk. Så det er kanskje ikke det beste valget. Hvis vi nå skulle... Jeg kan svare på en ting til da, fordi at det er en sånn standard ting som er sikkert vanskelig for dere å finne ut. Hvordan skal vi skrive ut alle fylkene? La oss... Bare en gang. Og jeg tok bort antall er lik len fylker. Der får vi Møre og Romsdal to ganger. For det er to byer i Møre og Romsdal, og det ser ikke bra ut. Skriv ut de norske fylkene. Du har hele datafilen med byer, da har du også implicit datasettet med fylkene. Men det ser veldig dumt ut hvis du skal... Hvis det står flere ganger da. Hvis det i tillegg ikke står sortert en gang, så kommer det Sør-Trøndelag, og så kommer da Møre og Romsdal, og så kommer Sør-Trøndelag et par ganger til, og så kommer Rogaland og så videre. Så hvordan løser man det her? Jo, det første man kan gjøre er selvfølgelig å sjekke om listeklassen har en funksjon som gir deg bare de unike medlemmene som er der. Ja da, det er sett, ja, sier du. Ja. Det er veldig fint, og det kan vi bruke. Hadde ikke tenkt å ta den med en gang, men det er den enkleste måten å gjøre det på. Men jeg tenkte vi kunne gå litt sånn... Home... Datasett, skal vi se. List, tuple, range. Ok. Bla, bla, bla. En del standardfunksjoner. Ja. Og så er det alltid det klikket for å komme seg videre da, som gjør at jeg blir gæren. Hvorfor er det alltid så vanskelig å komme seg videre? Common og mutable. Så det var den der. Greit. Så vi har sort.
Greit. Og så går vi tilbake til, vi har de kanskje nedover her, på common da. Det er ikke rart dere blir gærne av å gå i dokumentasjonen. Når det er så vanskelig å finne riktig... Så det burde vært der. Men der har vi bare en liten slice av det. Whatever. Jeg gir opp akkurat nå. Poenget mitt er at man kan holde på akkurat sånn som det her. Og lete etter funksjonen som gir oss et unikt sett. For det går helt fint. Og så kan man bruke sett. For et sett inneholder bare unike verdier. Men det finnes en standard måte å gjøre det på, som jeg tenkte egentlig å vise. Og så skulle jeg håpet at jeg kunne i høy og hast vise dere at den funksjonen ikke var del av lister. Det klarte jeg jo ikke da, for det var jo alt for vanskelig å finne frem. Men da må vi rett og slett ta og lage oss en liste som bare inneholder fylket unikt da. Så da lager vi, for å gjøre det enkelt for oss selv, så lager vi fylker unik. Ja, så kan vi beholde den der. Så løper vi over alle fylkene vi har. Og så sier vi. Ja, da trenger vi ikke den der. Da kan vi hele si sånn. Fylke. Fylker. Det er bedre. Den der linja der, den skal jeg ta vare på. Den trenger vi heller ikke akkurat nå. For da kan det der bli fylke i fylker unik. Så er spørsmålet bare hvordan lager vi den der fylker unik? Jo, ideen er at hvis vi har sett fylke før, da hopper vi bare over det. Så hvis vi har tatt vare på det, og hvordan vet vi har tatt vare på det? Jo, det er hvis det finnes i den der lista over unike fylker, da har vi allerede sett fylke før, og da trenger vi ikke gjøre noe mer. Eller for å si det motsatt. Hvis fylket ditt, som du nettopp har lest, ikke er i lista over unike fylker, eller lista over fylker da, hva gjør du da? Jo, der er det fylker unik, append, fylke. Og that's it. Det er en sånn standardkonstruksjon som du bruker veldig mye. At hvis noe ikke er i lista di, så legger du det til. Men hvis det er i lista, så skjer jo ingenting. Og det her har den fine tingen at da får du det bare en gang. Og det her kan man bruke med mange ting, ikke bare... fylker. Ja, hvor dukket den i-en opp da? Åja, der ja. Unnskyld. Sånn. Da har vi plutselig fått. Så legg merke til at jeg gjør det også i to operasjoner. Jeg tar det litt med ro. Jeg prøver ikke å gjøre begge deler samtidig. Først så lager jeg meg en liste som inneholder bare de unike tingene. Og så skriver jeg det ut etterpå. I stedet for å prøve å gjøre begge deler samtidig. For det er jo et alternativ som også kan gå an. Og så kan dere ha som hjemmelekse og prøve å gjøre det med sett. Som også fungerer helt fint. Som var grunnen til at jeg nevnte det i forelesningen. Yes, det er for å gi dere noen hint her og der innimellom. Men da tar vi en pause. Vi tar et kvarter til 5:30.